Hei alle sammen, og velkommen tilbake til La oss spille Sonic Boom Breath of Lyric her på Zebrox Exclusive. Den eneste norske Let's Playen av Sonic Boom. Så vi sjekket. Ja, vi sjekket, og vi er fornøyde. Du bør være skikkelig fornøyd for å se hvordan dette spillet er på norsk, hvis du ikke kan engelsk. Det spillet er fortsatt på engelsk. Ja, så... Vi er ikke engelsk. Nei, jeg... jeg er for engelsk for at jeg ble født i USA. Ja, så dette er sesjon 2. Hvis det er forvirret at vi ikke startet hvor vi var på forrige episode. Jeg husker hvor vi var, så det gjør ikke noe. Ok. Jeg bare følger etter deg igjen. Game over, han... Torgeir skjønte ikke hvor vi skulle. Game over. Ja, Torgeir. Jeg kaller deg Torgeir. Torgeir. Borgeir. Ja, du sa game over først, og bare, ja, game over. Ja, men det er fordi vi ikke har introdusert oss enda. Ja, dette er... Mitt navn er Game Over, sier vi, og... Slippios. Ditt navn er Slippios. Også kjent som Joss Johannes. Joss Johannes? Bare Johannes. Og jeg heter Torgeir i noen land. Bare i noen. Ja. Åh, shit! Teleporterte du da? Ja. Teleporterer utenfor. What? Jeg havner bak der. Jeg vil tilbake. Kiste? Nei! Det var en kiste som var uåpnet. Nei, slutt å teleportere meg ut. What? Der ja. Opp her. Nei. Jo, det er en kiste. Jeg teleporterer deg. Nei. Yeah! Vi trenger de bitene for å åpne noen greier. Det er en feil vei forresten. Hva, gikk jeg riktig vei? Jeg gikk feil vei, jeg vet ikke hvor du er. Jeg er over deg. Ja, du gikk feil vei. Ja. Vi skal hit. Ja, der er det. Jeg tar igjen fordi jeg bom gikk. Sonic er treg i dette spillet. Hvis noen lurer på sesjonen her, så det betyr at vi rekorder i forskjellige filer. Og så avslutter vi spillet og lager filer og sånn. Jeg liker ball! Det var min del. Nå må du gjøre din. Hva? Og så må jeg finne en fucking swift eller noe. Åh, oh, shit. Naruto. Da. Ser du dette? Ikke Donkey Kong. Ser du det? Ja. Naruto. Naruto. Åh, jeg falt med. Burnbot! Burnbot? Det er ikke den heter da. Nei, Burnbot er fra Sonic Boom TV-serien. Burnbot. Nei, Burnbot er fra en YouTube-kanal. Og fra sånn... Da har de kopiert noe, tror jeg, kanskje, jeg vet ikke. Kanskje. Nå skal jeg gjøre det... Wow! Så du det? Jeg gikk innom veggen! What? Så jeg løper vanlig sånn, og så... Det skjedde ikke. Åh, det var en egen... Åh, jeg hører glede meg til du ser det der, altså. Nå er jeg Amy, se. Åh, oh, yeah. Se på Tails her! Se på Tails! Er det du? Ja, det er meg! Er du? Ja, jeg hoppet opp her. Ja, jeg fikk det til. Fikk du det til? Det var egentlig... What the fuck? Ja, jeg er kommet. Tails gjorde det. Og så var det Amy sin stemme, tror jeg. Var det? Jeg tror det. Alright. Broken game! Broken game! Åh, cutscene. Vi kjenner igjen at det er cutscene, fordi den bare klipper ut sånn. Åh, en loading screen. Never mind. Det var ikke cutscene engang. Jeg tror en del som ser på... Ja, den delen, ja. Jeg tror en del ser på... Så bare Zebrox lurer på hvorfor... jeg vet ikke om hva vi begge er like interessert i, men hvorfor jeg er interessert i retro-spill. Er du interessert i retro-spill, Slippy? Joss? Johannes. Johannes? Litt. Ok.
Hvorfor er du litt interessert i retrospill? Jeg vet ikke. Bare liker å spille spill og se hvordan ting var. Og så er det... Jeg liker å spille bra spill. Ja. Så hvorfor spiller jeg dette? Jeg liker å spille bra spill, så noen retrospill er bra. Noen er veldig bra. Men jeg har jo sagt at... Ja. Så jeg har jo noen få NES-spill. Yes. Og så, men jeg har jo sammen med PlayStation 2, for det var den jeg oppvokst med. Ja, det er... Jeg fant ut at jeg har Half-Life til PlayStation 2, for eksempel. Oi. Ja, det er jo litt mer... Eller, ja, det er jo sånn en god grunn, da. Siden at vokskåten er. Men grunnen min er for at... Jeg synes det er spennende med konsoler før min generasjon, for å spille spill jeg ikke har fått muligheten til å få spilt der. Så det kan jo være skikkelig bra spill, da. Oh, Jesus Christ! Jeg teleporterer meg sånn overalt. Så, men... Mitt fokuserte interesse er håndholdte spillkonsoler, da. Men det er så mange av dem, og de er alle veldig dyre, så det blir litt vanskelig, spesielt i min situasjon nå. Ja. Vi tjener ikke penger på disse videoene. Nei. Men hvis du vil betale for en Patreon, så kan vi gå og starte den opp. De 30 visningene vi får. Så. Gi en dollar hver, og vi kan leve på det på en dag. Og vi kan kjøpe en snack. Hvis du skal ha tre. 3 dollar per. Ja. Vi kan kjøpe en snack. Hva er det du driver med? Du er disco der borte, du. Ja, jeg bare her er ute og bare... Er du langt der ute? Ja, jeg fant at jeg kunne knuse de greiene her, jeg. Åja, gjør det da. Så åpne opp, mamma, jeg. Jeg bryr meg ikke. Hva er det som skjedde her inne? Poenget er... Hei, Knuckles, Sonic, tør dere ikke å komme inn, eller? Tog jeg, se på dette. Hæ? Hva skjedde da? Du driver å holde på med ting, mens jeg... Det er fordi... Se der! De tørte ikke å komme, så de bare sto der borte og stirret inn. Hva? Ja, de så redde ut da, ja. Weird. Skal vi gå opp nå? Dei? Hva skjedde med musikken? Nå har vi stoppet, fordi nå skal vi plutselig være creepy eller noe. Fire Nights at Sonic's. Fire Nights at Sonic's. Fire Nights at Sonic's room. Det er ledskjøft av Torgeir da. Det er... Wake up, Torgeir. Åja, den ja. Wake up! Wake up, Torgeir! Den er på min kanal hvis noen er interessert å vite hva vi prater om. Open your eyes. Wake up! Torgeir. Ja, da... Legend of Torgeir, Breath of the Wild. Også kjent som TLOT. T-L-O-T. Breath of the Wild. Det er Johannes som putter navnet mitt i sånne titler i videospill, og så bytter ut navn med Torgeir. Ja, hvis noen sier navnet til noen, så gjør det om til meg. Så fra tre år gammel opptak. Er den blitt så gammel da? Ja. Shit. Hvor jeg bare sier inn i mikrofonen, sånn som dette her. Torgeir. Det er like morsomt hver gang, synes jeg. Ja, jeg er også spesiell når jeg er en new super Torgeir. Ja. Brother Sweetie. Den der. Hvor var det? New Suppetorge! Jeg klarer det ikke engang. New Suppetorge! Brothers! Wee-hoo! Hvis du er gammel nok, så kan du huske New Super Mario Brothers Wii til Nintendo Wii. Så har du Mario Kart. Mario Kart Wii.
Welcome to Torgeir Kart. Torgeir Kart. Lagde jeg ikke igjen for Torgeir Kart 64? Jo, det også. Det er så det høres så teit ut. Torgeir Kart. Jeg vet ikke engang hvor du er. Jeg er foran deg. Hvor? Her! Jeg kan ikke bevege på kamera. Åh, du er Knuckles? Ja! Åh, jeg trodde det var Tails. Ja, for at det finnes ingen... Åh, oh, faen! Hva skjedde? Jeg falt ned. Hvor skjedde det? Nei! Du bare forsvant. Jeg skulle ta den dritten. Åh, jeg må gjøre alt på nytt igjen. Hvor er du? Jeg er tilbake til starten. Nei, jeg falt ned. Åh! Er det Sonic og gjør ingenting? Åh. Og Tails kommer opp fort. Åh, oh, Jesus. Hvor er den klatringen? Der er du. Ja. Igjen. Denne gangen skal jeg kjøre det fort. Dette er en av de få ting som er kult med Sonic Boom. Mm. Vi sitter i samme rom og spiller på samme konsol, men jeg kan se deg gjøre ditt egen shit. Ja, det er ganske... Det er veldig kult. Det er vel noe av det kuleste du kan gjøre på Wii U. Ja, det er mer Wii U-ting enn det er Sonic Boom. Man kunne gjøre det på Hyrule Warriors også, men det var veldig kult. Ja. Men som dere vet, så solgte Wii U som shit da. Ja. For at Wii U Gamepad kostet mye å lage og produsere til en konsol som ikke fikk så mye interesse. Ja. Og de sank... Og de sank aldri til... Du må trykke på A. Og så må du dra den. Sånn. Ok. Det var det vi skulle gjøre. Så falt du ned. Begge to falt ned. Jeg falt ned fordi jeg prøvde å se hvor du havna igjen. Ok. Og nå kan vi ikke falle ut en gang. Se, jeg er låst. Jeg ser det på din skjerm, ja. Ja. Jeg faller ned. Hvor? Jeg falt opp igjen. Skal du hoppe ned? Seriøst? Nei, hvordan kom du dit? Åh, jeg ser ikke delen. På din skjerm? Nei. Det er bare så som en leap of faith. Vi kan bruke disse connectorene. Og der er jeg. Nå begynner vi å få til ting, slik at det ikke bare er sånn Hvorfor han skjer? Det var litt morsomt, men jeg kan tenke meg at vi mister halvparten av visningene av den delen. Hvis vi ikke fjerner en god del av det. Ok. Bråttbord, jeg har kommet gjennom døra. Rotor? Ja. Ok, McDuck. Rotbord fra... Dottias. Har du sett den nye episoden med? Nei. Har du ikke sett den nye serien? Nei. Den er faktisk litt bra, morsom. Mm. Spesielt Donald. Donald så... Ja, men har han Donald en... I større rolle, da? Ja, han er med i hver episode. Åja, for det var han ikke før. Nei, men han er det nå. Jeg bare tenkte, åja... Han ville ikke bo inne hos onkeren sin, men han måtte bo et sted, for han hadde mistet rettigheten til å ha båten sin i sjøen. Sånn at han bodde i båten. Har han alltid bodd i en båt? Nei, men i DuckTales så gjør han det. Åja. Og så... Oi. Så derfor flyttet han båten inn i svømmebassenget til Skrue. Ja, og den har du fordannet ham. Og så stjal han strøm fra Skrue med en lang kabel. Og når de dro den ut da, og han ikke fikk strøm, så kjøpte han noen generatorer som kjører på bensin. Men han prøvde å få 4 stykker på en gang til å gå. Når han slo den på, så mistet han... Hva som skjedde igjen? Jo, en av dem tok fyr. Og så mistet han bensin oppi bassenget, og så tok det fyr, så hele båten var i full flamme. Og så stod det bare Donald bare... Hele båten eksploderte.
Nei, men alt brant, og så hoppet han bort til en annen scene. Kult. Men likevel. Det er humoren de har i den serien. Det er ikke det man forventer fra DuckTales. Nei, men jeg synes den var veldig morsom. Det eneste problemet jeg har er at det animasjonen ser litt billig ut. Ja, sånn som Nick gjorde det før. Ja, men du så bedre ut før. Filmen kanskje, men ikke serien. Animasjonen ser mer moderne ut, hvis det er det du mener. Ja, det er sånn... Du ser mer firkantet ut enn det du gjorde før. Ja, det er design-valg, tror jeg det var. Når jeg så på et intervju. Ja, det ser ikke like bra ut som originalen, at de sånn, burde få det til å ligne mer originalen på design. De ville ha det unikt, tror jeg. Ja, men det ligner mer på Gravity Falls nå. Det er ganske mange av de samme animatørene til Gravity Falls, så det er kanskje derfor. Hvorfor kom jeg ikke? Hva er det jeg gjør galt nå? Kom du opp og ikke jeg, liksom? Ja, sånn vi skulle ta av, så skulle vi senke tårnet, så skulle vi hoppe ned på den knappen. Du må ta den helt... Jeg har bare hoppet opp på den, jeg. Ja, fordi når jeg dro den, så sank den ned, og så hoppet den opp, og så kom... Så jeg bare gikk opp uten deg? Ja. Jeg bare så, what the fuck? Jeg bare så, oi, det kan jeg rekke opp dit, jeg. Du er sånn typisk som... Du er sånn typisk meg på Lego Star Wars, at jeg hopper over gjerdet som jeg ikke skal... egentlig klare. Så jeg må aktivere det første. Jeg er her oppe, jeg ser over nesten nå. Så du det? Another set of tiles. Og jeg kan ikke bruke dem, nei. Nei, bare meg. Åh, du kan det! Kan vi ta... Johannes, hvor er det du la telefonen din? Telefonen din? Ja. Den ligger der borte på lader. Jeg har lyst til å vise det rare opptaket, men jeg har ikke hørt på den enda. Ok, vel, denne episoden er ferdig, så da kan vi... starte neste med det? Ja. Ok. Sånn det. Ja. Spennende grei. Jeg har en pistol forresten. Badass Amy. Bare zoom inn. Shit. Yo, yeah. Ny thumbnail. Oh yeah, tell me. Oh yeah. Og så, tusen takk for at du så på. Please like, subscribe, favorite, nei. Or else. Subscribe til Game Over, subscribe til Slippios. Hvis du ikke subscribe til Steblox enda. Gjør det, vær så snill og klikk. Og ha den fucking spjella på. Hva den gjør, aner jeg ikke lenger. Og sjekk ut noen av mine flere videoer. For at jeg trenger penger, selv om jeg ikke får penger. Ha god ettermiddag. Ha det bra.